Alle sammen, og her og i dag skal jeg snakke om tradiskantia. Tradiskantia generelt, ikke noe spesifikke, fordi alle skal egentlig ha samme sted. Alright. Her har jeg et utvalg av tradiskantia. Det er også kalt på norsk, tror jeg, husvandrer. Sånn. Her har vi en tradiskantia fluminensis form av variegata. Her har vi en tradiskantia zebrina purple joy. Tradiskantia spatacea. Vanlig tradiskantia zebrina og tradiskantia albovitata. Tradiskantia er svært enkle og allsidige planter. Jeg bruker en hel del tradiskantia til forskjellige ting. Man kan dyrke tradiskantia slik som de er i hver sin potte, og de utgjør veldig flotte og utrolig enkle amperplanter, hengeplanter, fordi de vokser så fort og blir så tette. Så man kan dyrke de i ampel, hvor de får lov å henge litt. Eller så, for eksempel denne her, så har den litt mer oppreist vekst. Det er tradiskantia spatacea, slik at den kanskje er bedre dyrket i en vanlig potte og ikke ampel. Men også det kan brukes, for eksempel disse plantene her kan brukes i terrarier, fordi de tåler veldig fuktige forhold. Og samtidig som de vokser fort og dekker bunnen i terrarier. Og jeg bruker veldig mye tradiskantia til sandplantinger. For eksempel, jeg bruker, hvis jeg har en stor plante i en stor potte, og resten er bare jord, så bruker jeg tradiskantia til å nede i jorden der, for å dekke jorden, rett og slett. Så da blir det flere planter i samme potte, rett og slett. Så utnytter plassen og ressursene. Så disse her kan vokse på en krypende måte, slik at de der er jordoverflaten, de kan vokse nedover slik at de kan henge nedover fra potta, så det kan bli også veldig fint estetisk sett å se på en slik samplanting i en som enkelte planter. Og på den måten så kan man ha mange planter på et lite område, noe som jeg liker veldig godt. Tradiskantia er planter som liker en del vann, men de tåler å tørke opp. Det gjør de. Men ideelt sett så skal de ikke være knusktørre, fordi da henger de rett og slett. Man ser når de er tørste. Og så av lys så tåler de mindre lys også, men de tåler også mer lys. For eksempel denne her, Tradiskantia spatacea, blir knallrosa hvis den får masse lys. Og denne her lilla saken her også blir knalllilla. Så de forandrer rett og slett fargen. De får litt mer intense farger jo mer lys de får. Men de er fine, eller de tåler å få mindre lys også. De er utrolig enkle til å ta stiklinger av. De roter seg veldig, veldig fort. Det er bare å klippe en liten bit, sette en glass med vann, ferdig. Rota. Slik at det er veldig enkle til å gi som gaver, eller lage en litt mer tettere, større plante av en liten stikling. Man kan også bruke bare stiklinger til å sette som samplantinger i andre planter, og så beholde morplanten, som det er sagt. Slik som det er. Også tradiskantia finnes veldig mange forskjellige av. For mange så er det en samlingsobjekt. Man blir, synes jeg, aldri leidig. Og de er så vakre når de vokser i store ampler. Personlig har jeg noen tradiskantia som jeg må klippe av cirka hver sjette måned. Fordi de vokser rundt 2 meter i året. Så jeg må hele tiden vedlikeholde, men det er fantastisk når det er på det sin største. En ting jeg husker er at når de er såpass tette og store, så kan blader som ligger under toppen kan bli brune. Så det krever litt stell at man skal fjerne disse brune bladene for estetiske grunner, og det ser litt penere ut. Men dette er helt normalt. Dette er ikke farlig. Anbefaler å bruke Foliage Pro for å stimulere vekst, og at bladene skal bli mer fargerike og finere og vokse bedre. Jodsel. Litt grann jordskjell, hver vanning om sommeren, og så hver tredje vanning om vinteren, for eksempel. Og så får alle mine grønne planter får en profylaktisk sprøyting med nymolje og protekt mot skadedyr cirka en gang i måneden. Da. All right, da alt jeg hadde å si om tradiskantia for nå.